Inn fra Daniel Etan da. Og så er det mål, rett og slett. Det er Stefano Vecchia som hur lett som helst setter inn 1-0 I det vi har spilt I, jeg vet ikke hva vi har spilt I, tre minutter. Så jeg får bare 2,5. Det så vidt han får. Og da, det 2-0. Og Vecchia, og 2-0 scoring med hofteleddsbøyeren ja. Fra Tobias Børke. Men det var et fint mål. Ja. I det 41. minutt så til Rosenborg sin ledelse til 2-0. Målskåren denne gang, Tobias Børke. Børke som drar seg fri fra sin oppasser Henning Kleiven, runder han og møter ballen og skårer jo med shortsen rett og slett. Holder seg da mot Noah Holm, legger inn på låret og på neste touchen så setter han den I mål. Det er strøkent gjort av Noah Holm. 3-0 Rosenborg. Ser vi Holse finne Noah Holm. Dempen på låret og sette den inn. Vi har jo ikke fått like god til Eliteserien. Men... Ja, men det var fint. Det, altså, men det var bra. Ja. Spiller høyre vel. Nei, skyt selv og rett I golen. Det var godt gjort av Markus Henriksen det. Tar med seg ballen, bestemmer seg for det. Banker til. Og 4-0. Rosenborg opp I 4-0. Tar med seg ballen 40-50 meter av Markus. Ingen som presser den heller da, men... Der mange vil ha dratt høyre mot Broholm, så velger Henriks da med sin rutine og bare dunke på selv. Strak frist I venstre hjørne, og den grei. Viktor Jensen. Hva det fem? Kanskje Broholm. Vente. Og sette den iskalt opp I nettaket. Og Rosenborg gleder 5-0. Broholm. Fint det? Ja, og så var det vel ikke helt optimalt av Lida Leamne I forkant der. Han spilte den vel til Broholm. Viktor Jensen, ja. Det mye skryt å få... så det mål, og det Mikkel Seid som skårer selvmål. Kanskje hadde blitt en goal uansett, for på baksida lå den Byåsen angreper og bare ventet på å brese den inn. I det 37. spillet så reduserer Byåsen til 5-1, og Målskøy var selvmål med 6. Ferreira til Videsheim Pål. Forsøk å sette opp noe på egen hånd, det får han jo til også. Ja, det meget pent gjort. Og så skårer han, det bra gjort av Rasmus Videsheim Pål. Nå kom... Apropos Galla som hadde gått eller ikke gått Eliteserien. Hvis det der har vært mot en Eliteseriestopper, så tror jeg har gått mot et raskt bytte. Så blir Webernhoff I ordentlig tidstrøbbel, og så skårer Byåsen, og det der sjanseløst drevet rett og slett av Webernhoff. Helt natta, sovnet totalt med ballen I beina. Mistet den ballen rett og slett. Feilvent og har ikke kontroll på hva som bak ryggen, og blir stående helt I ro med kula. Da kjenner en Byåsen-spiller og rett og slett stjerne inn. Fordi det var han da. Skal det bli et mål til da. Der Pereira, og der Brattbakk, og der det gål. Og det 7-2 for Rosenborg. Da kan vi begynne å snakke, vet du. Ja. Nei, men... men det fint satt av Brattbakk når først lege der. Han litt som bare legger rolig lengste, Filip. Men 7 mål bra. Det ok uansett motstand det, men... Hvis han begynner å snakke opp den prestasjonen for mye, så skal vi passe på å stille noen kontraspørsmål underveis. Fordi litt tommer og kanarier har det vært selv om 7 mål. Det bra.